Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Halo The Master Chief Collection. Vi fortsetter på Halo Combat Evolved Anniversary. Nå har jeg finnet ut hva CE står for, og det er Combat Evolved, er jeg ganske sikker på. Så vi hopper rett inn, vi resumer. Som jeg har skjønt, så er det litt sånn level-baserte ting her også. Jeg kikket på liksom karrieren min her, og det virket som at jeg var level 21 eller et eller annet sånt. Nå, jeg vet ikke helt om det har noe å si på... Bare noe å si på multiplayeren, eller jeg har ikke peiling, så jeg prøvde også å customise på en måte karakteren mitt litt også da, med utseende og farge og sånt, men det måtte jeg unlocke på et annet vis, jeg visste ikke, så jeg bare, fuck it, jeg bare spiller gjennom kampanjen og så ser vi om jeg kommer til å gjøre noe mer med det spillet her da, mest sannsynlig ikke, men ja. Her blir vi kastet rett i der vi var sist, for vi hoppet ut av det skipet der. I recommend using your sniper rifle to take out the gunners while I call for marine support. Get ready to move in to support us, Sergeant. The Master Chief is going to covertly take out as many of the Covenant as he can. Don't open fire until you hear the enemy return fire on us. That should let us keep the element of surprise. Oh. Så meg ikke opp, jeg. Forresten, jeg løpte rett inn og bare fucka opp alt med en gang. Musikken ble veldig intens nå, i hvert fall. Tok ut den gunneren, i hvert fall. Got him. Digger sniperen. I know! Den fyren der er faen meg hype-mannen min, ass. Løper inn, ja. Running, eller jeg kan jo ikke sprinte da, men jeg jogger inn i hvert fall. Fuck out of here. What the f- Hold up. We got this. The intense music happens. Det er veldig intens musikk. Bitch. Ah, ja. Han dodget han ut av banen, det gjorde han. Ja, det... Åh, oh, dammit, den kunne ikke ha gått bedre. Fy faen, det er nice. Kommer den der musikken. Ja, veldig... Ejo! Faen, er det musikken der? Da har jeg gunneren deres. Det er flere her, da. Ja, da. Fire! Prøver ikke å treffe mine egne folk, da. Han prøvde så godt han kunne å dodge da, men han dodget ut av banen, så det var ikke så bra for hans del. Går det seriøst, de kan å sprinte? Jeg synes det er så jævlig rart. Sneak? Ok. I guess we gotta be sneaky.
Ok. Oh. Han får jo ikke bestemme seg hva faen han der skal gjøre, da. Fuck it. Så lett å snike seg forbi han, for å si det sånn. Hørte det ikke, da? Da er jeg bomba. Ok, så langt så greit. Den her, ja. Prøvde det der, men det... Fire in the hole! Fuck. Hvorfor... Der. Plutselig var de bak oss. Hva faen kom de fra? Kanskje de flanka vårs? What the... Hva skjedde der? Er du synlig? Som gjør det, eller what the f... Jeg er fortsatt usynlig. Oi. Firing on these bitches! Vet ikke om jeg faktisk treffer over her, eller om jeg bare... Jeg gjør det, ass. Oppover her, ja. Oh. Det var til hvert fall. Sover de, eller? Vi sov. De guns... De der, tenker du på? Jeg vet ikke om jeg gjør noe skade med den her. Prøver i hvert fall. Jeg tror ikke det funket så bra.
Kan ikke du rulle ut av banen igjen, synes du gjorde sted? Reload your damn gun. Jeg tok jo 2 år med å sprenge da, den fucking granaten. What? Der var jeg! Damn, jeg visste ikke hvor lite liv jeg hadde, jeg. Jeg er så helt tilbake her da. What the fuck? Hvor ble det folka mine? De var jo ikke der til å hjelpe til i det hele tatt. Nei, asshole. Ok, jeg må passe litt på livet mitt. Hvor er livet mitt? Der, ja. Pass på så ikke vi dabber på grunn av det igjen. Ikke hele en i hvert fall, men... Det er noen steiner og greier som står så jævlig i veien. Nei, det her går ikke. De klarer liksom å plassere seg så jævlig fint bak. Bak klipper og sånt, så ikke jeg får treffe dem. Jeg er litt for smarte der, rett og slett. Du skal! Hvor er soldatene mine, holdt jeg på å si? Hvor er vennene mine? Hadde jeg kommet meg rundt her? Jeg får skjolden min tilbake her. Dæven, det var den turreten. Jeg får litt ammo her. Skal jeg nå... Åh, nei! Det er de der! De var med i... det andre spillet jeg spilte. Fuck sake. Åh, fuck. Det tror jeg vi har møtt på tidligere i hvert fall. Åh, da. Ok, det var en. De gjør så utrolig mye damage hvis det er de samme skapningene. Ok. Nice, nice.
engaged and are ready for reinforcements. Copy that, Cortana. Hold tight, gentlemen. Bohammer out. Once we're inside the ship, I can home in on the captain's command neural interface. They'll probably be in or near the ship's brig, which should narrow our search. Echo 419 inbound. Clear the drop zone. All right, let's do this. Jo, det nok det. Oh, sorry. Går det an å plukke opp det redda det våpenet han hadde? Hva det var her, ja. Ikke pointet. Ble det? Fortsetter å skyte på folk som allerede er daue, da. Okay. See if we can find a way to open this door. Ok. Kanskje tilbake hit for å sjekke. Og bam.